Han skal melde seg på Grand Prix neste år. Ferry. Ok. Hvordan går den da? Fairytale? Ja, vi får se om jeg finner den på den i farta etter hvert. Oi, skal vi se. Den her? Ok, jeg måtte bare ha riktig. Ok. I try to lose my faith in you, saying to myself, you can't be the right one for me. And now that you are gone, I finally get a taste of freedom. Only problem is I don't really want to be free. To feel.